dag igjen, Heidi heter jeg, og i dag skal jeg vise litt øvelser med ball når det gjelder mobilitet og kanskje litt styrkeøvelser. Det som er, det er jo viktig at du er bevegelig nå, så da skal jeg først vise en øvelse som kalles på skenetikspråket Chaplin-øvelsen. Vanligvis da så går vi tøye først for oss å gi beskjed til muskulatur at hei, her skal det skje noe. Denne fine hoftestrekk kommer både for å tatt strekk i hofta og ned langs låret. Hold litt her på den siden, skyver ballen over. Du kan også bruke en stol og støtte deg til. Det er veldig fint, men jeg vet at mange av dere har gjerne en store ball hjemme. Ta den frem for loftet. Hold, og så går jeg i selve hoveddelen. Hvor jeg holder ballen frem forbi meg, for holdningen sin del, eller at jeg kjører ballen over hodet. Selvfølgelig kan du kjøre denne øvelsen uten noe form for hjelpemidler. Kan du holde stolen over hodet, for eksempel kjøkkenstolen din, og så bare vipper du her, tipper bekkene litt frem, drar halen opp mellom beina, og så skal du bare ligge og vippe her i 20 repetisjoner. For å avslutte denne øvelsen da, når du har gjort det, så kjører du vanlige knebøy. At du går ned og setter deg. Ja, og om du ikke kommer deg helt ned, så stopper du litt før, og så kjører du 20 repetisjoner på denne øvelsen her. Men målet ditt er jo å komme med rumpa helt ned i gulvet ditt. Øvelse nummer to, det, da vil jeg gå litt mer på overkroppen. Det er veldig viktig å trene for hoftene opp nå i disse tider, i forhold til at vi sitter mye, og at mange har hjemmekontor. Det jeg vil gjøre da, jeg vil først gå og tøye ryggen. Da kan du løfte ballen opp, og så gå her og holde den. Og stå og krumme ryggen, skyve skulderbladene fra. Eller at du vil ha stolen din, og så bare støtte deg på stolen eller ballen, og så bare krumme ryggen her. Kjøre kraften godt inn i bryst. Du kan også kjøre en dynamisk variant, at du går i svei, og at du skyver deg opp igjen og holde. Det er inngangen til den øvelsen jeg skal vise dere nå. Og da kan du legge deg enten på gulvet, eller at du vil fokusere på ballen om du har den. Da legger jeg meg her, kjører hendene mine godt bak på korsryggen, og så presser jeg skulderbladene mine sammen. Jeg kan også ta overkroppen med. Men pass på at det hovedtyngden er at du får, eller hovedpoenget, at du får presst skulderbladene dine sammen. Hvis du kjører 15-20 repetisjoner der, så kan du slippe opp, du kan presse ut, strekke ut i albueleddet ditt, og så kan du løfte opp og ned 15-20 ganger. Kjempebra! Og så kan du da avslutte med å kjøre store dynamiske, med at du presser armene over hodet. Veldig god for holdning. Hele virvelsøylen din går godt ned i korsryggen din. Øvelsen nummer tre, da vil jeg fokusere litt bak på lår, hamstring, som det heter. Da vil jeg begynne med å skyve foten enten opp på stolen din, eller opp på ballen. Ballen blir jo mer utfordrende, for du må sette inn mer stabiliseringsmuskulatur. Det er jo det som er så bra med å jobbe med en stor ball, for du må jo bruke mye mer av disse såkalte stabiliseringsmuskulaturen din, og balansen ikke minst. Du holder her da, på hver fot, opp mot gjerne et halvt minutt, Passer på at du flekser foten din, sånn at du også får tatt på tykkleggsmuskulaturen. Hvis du har problemer med balansen her, så prøv å finne deg et punkt å se på, sant? Da blir det mye lettere. Alt etter hva bevegelighet du har. Noen kjenner denne bare med å stå her. Andre må komme seg litt frem. Du kan også kjøre i bevegelse. Det er opp til deg. Selvfølgelig da, så skifter du fot og gjør helt likt på motsatt side. Når du kommer til hovedøvelsen, så skal du da bare kjøre beina dine opp på ballen. Eller kjøre golv. Den kan jeg vise deg opp på golv. Det som er unikt med ballen her, det er at du får en mye bedre bevegelsesbane. Da skyver du
ball inn på rumpa. Og skyve ut igjen. Pass på at du ikke skyver for langt fra. Skyve inn. Og ut. Drar inn. Og det biter bak i låret her. Kjempegod øvelse. Veldig, veldig bra. Det du kan også gjøre her, det er at du bare har sokker på deg. Og så kan du rett og slett skli inn og skyve ut. Skli inn og skyve ut. Jeg er opptatt av midje i forhold til at det er viktig å ha god kontroll rundt sakralet, rundt alt som vi har her. Og da er en øvelse her som er utrolig bra med rotasjon. Da begynner jeg å rotere fra side til side. Pass på at du ikke drar hoftene med deg. Da er det kun ballen som blir skjøven fra side til side. Du trenger ikke markere vendepunkt. Du kan la den gå i ett, og du kan se etter ballen om du vil. Veldig, veldig godt for stive, vonde rygger, vondter, ubehagelig. Ubehageligheter vi har i kroppen vår vil løses fort opp med denne øvelsen her. For at du skal få litt statisk effekt og du skal få ren styrke, så er jo denne såkalte plankeøvelsen som nesten alle kjenner til etter hvert. Det blir jo veldig mer utfordrende å ligge på ballen. Du kan finne stolen, legge deg på den, eller kjøre golv. Det som er fint å bruke ball, det er at du kan bruke ballen og legge en saga, for eksempel. At du går opp på tåhev, holder, kommer rolig tilbake. Trekk inn magen, knip i rumpa. Du kan også ligge og vogge fra side til side. Da kobler du inn mer de skrå magemusklene dine. Så kan du gå og avslutte øvelsen når du har gjort det et minutts tid. Og litt over det, med å holde stående hånd. Og skyve altså ballen godt fra. Da får du en god strekkøvelse samtidig. Og her også kan du ligge og skyve ballen litt frem og tilbake og litt fra side til side. Unik øvelse. Øvelse nummer 5, da kan du faktisk sette deg ned. Det er jo helt unikt å kunne få trent i sittende posisjon. Det som er bra med å sitte på en ball og jobbe, det er at du kan få bevegelse i hoftene. At du skyver deg fra side til side. Og at du kan gå i sirkler på ballen. Hvis det er mange som synes at av og til øvelsene kan bli litt for tøffe, og nei, jeg klarer ikke det, og sånn som det, så skaff deg en sånn ball som dette. Det er mange øvelser du kan gjøre veldig mildt og fint, og for alle og i alle alderstrinn. Mange begynner treningen her med å jobbe med en ball, og så øker det etter hvert. Det som er fint her, det er at du faktisk kan kjøre kondisjon på en ball. At du kjører en jumping jacks i sittende posisjon, uten at du får så mye belastning på leddene dine. Du kan kjøre i det tempo du vil. Hvis du ikke vil hoppe her, så kan du gå på ballen. Ut, ut, sammen. Sammen. Ut, ut, sammen, sammen. Du kan putte sammen også en tab i gulvet. Og da får du jo brukt midjen igjen. Pluss at du kjører armer over hodet. Gjerne sett på litt festlige musikk. Og så blir dette plutselig kjempegøy. Når du setter disse øvelsene sammen. Det er nummer 6. Siste øvelsen jeg skal vise. Da må vi gå litt på stumpen og tøye den. Det er så ofte stresset ligger i kroppen vår. Som vi har funnet ut, det er jo i setet, for vi trener rumpa mye nå, og rumpa blir mye involvert, det samme kan vi gjøre. Og det jeg gjør her nå, det er at jeg rett og slett går og tøyer. Noen synes den er vanskelig, for det er så mye å konsentrere seg, balanse og alt. Alternativ til den, det er litt lettere variant. Skal vi bare sette meg på her, kjøre foten oppå, ved hjelp av albuen min, så presser jeg kne utover. Holder et minutt, kanskje to, og selvfølgelig skifte over. Det er tøyningen inn til muskulaturen vi skal aktivisere. Mange varianter en kan ta for å trene sete. Min favoritt her er å skyve meg over, nesten i trillebåret. Så kjører jeg begge hælene mot hverandre. Så skyver jeg opp. Så presser jeg knærne sammen. Jeg
går ut igjen og går ned. Det går an å bare skyve rett opp og ned, sette på rumpa og markere vendepunkt og gå ned. Men det blir festligere å få den kombinasjonen som jeg viste først, med at du presser sammen. Kom opp, knip sammen, ut og ned. Nå har vi sett opp den 10 ganger, så kan du variere og kjøre supersett som dette. Kommer deg fram i trillebåret, masse stabilitet, balanse. Holde planken her. Og så kan du utfordre deg selv med å kjøre doble beindrag. Det du gjør her, du involverer forsidelår, hoftenleddsbøyer, og ikke minst masse den nedre delen av magen din. Så går vi tilbake igjen. Sette trillebåret på plass. Og så repeterer jeg igjen. Går opp. Kjører hælene. Går opp. Presser sammen. Skyver ut. Tar 10 stykker for eksempel. Går frem i trillebåret. Kjører en serie. Hvis du vil. Og går rett inn i doble beindrag. Kan du kjøre lave planker. Ok? Det var alt jeg hadde for i dag, og jeg blir stående noen minutter. God trening!